Good morning fra Kypros. Ny dag, nye muligheter. I dag er det søndag, og det er masse trening og kos som er på agendaen, as usual. Og det var en leser som spurte meg om jeg kunne vise litt hvordan vi spiser på treningstur. Så dagens videoblogg og også matmenda er litt annerledes, og er dedikert til å vise hvor mye vi koser oss med mat på treningstur, og ikke minst hva slags type mat vi koser oss med på treningstur. For det, mine venner, det er ikke småtteri. Stay tuned! Starter som regel dagen med en treningsøkt, og det er frokost fra 7 til 10:30. Så jeg liker å først gå og ta meg litt av kaffekopp og noe frukt, trene, og så the big breakfast. Så kaffe først, og deretter en wood. Nydelig jobba! Ja, så bra! Og etter en sånn økt, hva er det vi trenger da? Mat! A big breakfast is coming up! Og du skal få se all maten vi kan bade i. Ettersom dette er en videoblogg om maten på treningstur, så skal jeg nå ta deg med på en liten tour før jeg forsyner meg. Altså, det er omtanke i praksis. Så nå skal jeg sette frem meg kamera, jobbe meg gjennom buffeten, og så skal jeg vise deg hva jeg går for. I dag har jeg løpt Wings for Life World Run, noe som vil si at jeg ikke rakk all inclusive lunsjen. Det er jo egentlig ganske krise, men det er litt samme regler som frokosten, bare med litt varm mat og greier og greier. Men fordi vi løp, så blir det sein lunsj, og da gikk vi på en av restaurantene her, og da er det jo viktig nok i gang da, å fylle på. Og i dag falt valget på en liten burger med noen greens på siden. Etter den løpeturen der på litt over en mil, så ser jeg at det er litt snaut med carbs, så jeg må nok ha litt ekstra til dessert. Stay tuned!
Da har vi hatt en lang og innholdsrik dag. Jeg har trent vudd med Stine Hartmann. Spist frokost, som dere har sett. Så løp Wings for Life. Spiste lunsj, som dere har sett. Og så må jeg innrømme at jeg glemte å knipse bildet av den sjokoladen jeg stjal av Hartmann. Og den var god. Toblerone, alltid digg. Og et par fruktbiter som jeg spiste på rommet mens jeg blogga. Men nå er det tid for middag. Klokka er litt over 7, og vi skal fråtse i den fantastiske buffeten som er her. I will show you. Har du noen tanker om maten på treningstur, Stine? Ja, det har jeg. Men det er jo ikke sånn at vi har lite mat på treningstur, Stine. Det blir min tredje uke på camp, og merker at det går mye sjokoladeis på slutten av kvelden. Ja, fy fader. Og nå har vi all inclusive, da. Altså, se for deg, du kan gå og ta mat når du vil. Liksom. Is, kaffe, cola, Pepsi Max, vann, burgere. Det er som om det er fri flyt hele dagen, da. Men det er jo det som er så digg, at når du er på treningstur og er i såpass mye bevegelse, så er det innenfor. For den ene uka.